Ja, da tenkte jeg at jeg skulle fortsette med løsningsforslagene til eksamensettet fra 2013. Da er vi kommet til B1. På B1 ser dere som sagt at man skal opprette en komboboks der man skal kunne velge et fotballag. Skal ha med en knapp der man skal trykke på vise resultater, så man kunne vise resultater for et gitt lag fra Eliteserien 2013. Det eneste vi skal gjøre i B1 er egentlig å skrive SQL-setninger som brukes for å fylle kombobokser. Vi kan jo også ta og lage skjemaet da, og knappen og sånn, så det er klart til oppgave B2. Da går det først til blankt skjema. Kan du gå i designmodus? Kan du sikkert bare lage det, så kan du kalle det hva du vil. B1, B2 kanskje. Nå har jeg på forhånd fylt opp en resultattabell med de forskjellige hjemme- og bortelagene og resultatene som har blitt i de kampene. Så det har jeg allerede en ferdig fylt tabell. Det første vi trenger her blir en komboboks. Vi tegner opp den. Da kan vi trykke på kanseller her. Velg lag. Property sheet. Kan ta inn i navnet da. Kan kalle det for CMB lag kanskje. Så kan vi den første gang kan vi lage knappene. Bare kanseller. Kan vi si da. Sånn. Vis resultat. Sånn. Da bringer vi oss til komboboksa. Hvis vi går på datafanen her, så har vi et felt som heter Row Source. Der går det til å skrive SQL-setninger direkte inn. Det vi må skrive her da, vi må skrive Select, som er SQL-valget for å velge noe. Og så må vi også ha med et ekstra valg som heter Distinct. Det Distinct gjør, det er at du får kun ei opp, uansett om du har mange like oppføringer. Her i det tilfellet her så vil jo alle lagene ha spilt mange kamper, så vil det kun hente ut ett resultat per oppføring da, sånn at du kun får en av hver. Så hvis vi da bruker Select Distinct, så kan vi også si for eksempel, hva vil hjemmelag det heter i tabellen, hjemmelaget, fordi alle lagene vil jo både ha spilt hjemme og både ha spilt borte. Derfor er det ikke så farlig i det tilfellet her å begynne å skulle kombinere de to feltene, det feltet og det feltet. Vi kan egentlig bare hente fra hjemmelaget, så vil du uansett få alle lagene. Vi må si Select Distinct hjemmelag from resultater. Vi kan trykke på Ctrl-S for å lagre. Da skal det i utgangspunktet være nok. Kan vi prøve å gå til skjema-modus. Og der har vi alle lagene. For å gjøre det enda litt mer synlig, så kan vi sikkert sette opp en enkel spørring. Vi kan gå i Query Design. Bare trykke på Close på den. Så går du i SQL View. Da går det til å si det samme her. Select Distinct hjemmelag from resultater. Hvis du trykker Ctrl-S for å lagre det, kan du bare kalle det spørringen. Så går vi i Datasheet View. Da ser du, da har den hentet ut mot en oppføring per lag da. Da har vi alle lagene. Det konkluderer vel B1. I neste video da, så kan vi ta for oss B2.